Ja, jeg heter Jonny Almestad. Jeg er kaptein på i Siam, og som sagt fått tider på Siam Emerald. Og, ja, jeg har vært sjømann i 30 år, og det falt seg nesten naturlig med tanke på det far min drev sjøen. Og så begynte jeg på fiskeri, og der i 10 år, og så tok jeg gikk med noen år på skole, styrmannsskolen og skipperskolen. Så ble det offshore, og jeg har vært i forskjellige rederier. Og enda til slutt opp nå i 2010 da, i Siam. Det kom med masse fristende nybygg. Så jeg har gått på forskjellige til å karantere henne i Siam. Det er siste nå, det er bare alt, så vi har vært der et år nå, da. Oppen med deg er 92 meter lange og 22 meter breie. Og de har maskinkraft, vel 28 000 hester de er tilgjengelig. En bulldampull på ca. 280 tonn. Den er sånn i middelklassen i den omkvartering, så ikke, det er de som har mye mer, men det er sånn midt på tredje. Ellers veldig gode sjøbåter, og det har vært rimelig aktive frem til i dag, kan du si det. Selvfølgelig var litt redusert aktivitet de siste to årene, da, men etter forhold da, så kan jeg si jeg klart å holde båtene rimelig bra i sving. Hver dag den går og sin gang, jeg snart sagt, har jo selvfølgelig mye tid til kaj nå når vi er på spotten da, så det har egentlig vært litt langt mellom jobbene nå, spesielt nå siste vinter, i hvert fall vinteren nå da, så da går det i vedlikehold, alt maling og smøring og gradering og det som fyller med på en båt, så vi begynner å dra litt på året. Nå skal vi få ta oss jobb, jeg skal på havet i morgen og skal mobilisere nordover på Drigmoen der.